Dagsavisen Østfold, hva er det for noe? Dagsavisen Østfold er en regionutgave av Dagsavisen I Oslo som kommer til å komme ut hver dag, mandag til lørdag, med egne sider fra Halden, Sarpsborg, Fredrikstad og Moss. Hva intensjonen bak dette her? Ja, intensjonen den at vi ser at det blir stadig mindre produsert lokaljournalistikk, og vi prøver å bidra til at det skal bli produsert mer I en by som Halden. Men I tillegg så det jo å få Dagsavisen sin riksavis ut til flere lesere. Den leses I stor grad I Oslo og Akershus, og dette et angrep på Østfold for å få flere lesere. Vi nå I Halden, men de andre byene også med på dette prosjektet? Ja, det helt likt opplegg både I Sarpsborg, Fredrikstad og Moss I dag. Hvordan redaksjonen I de forskjellige byene satt sammen? Den satt sammen sånn at vi hadde et kontor I Moss fra før, det består, og så har vi to journalister I Fredrikstad, og så har vi tatt over driften av det som heter Halden 24 og Sarpsborg 24, sånn at Reiner Prang I Halden og Morten Øby I Sarpsborg, de fortsetter å produsere sine nettsider, så produserer de stoff for denne papirutgaven Dagsavisen Østfold. Dagsavisen holder til I Oslo, det jo en riksavis fra før, på hvilken måte har det tenkt oss å erobre Halden nå? Nei, altså vi har ikke noen mål om å erobre Halden, men vi håper vi skal få kanskje 500 000 abonnenter I Halden hvis vi virkelig heldige. Og det jo at vi har en tanke om at den beste riksavisen må jo være den som også har journalister der du bor og produserer litt stoff fra det stedet du bor. Men det koster jo del å produsere avisen her, det ikke gratis. Når tror du dette prosjektet går med overskudd? Nei, det som fint med dette prosjektet at det skal ikke så veldig mye til for å gå med overskudd. Vi trenger ikke så mange abonnenter, så hvis du starter opp en hel avis, det vi gjør jo at vi tar 70-80% av det stoffet som allerede produsert for Dagsavisen I Oslo og sender ut I denne avisen med litt lokalt innhold. Og dermed så betyr det jo egentlig bare at Halden 24 blitt mer lønnsom og har en større sjanse for å overleve når man har flere steder å publisere stoffet. Hvordan skal dere distribuere avisen I byen I Østfold? Helt likt med det samme nettet som distribuerer Halden Arbeiderblad, Fredrikstad Blad, Sarpsborg Arbeiderblad. Hvis du vil ha den om morgenen så får du den sammen med den andre avisen, eller gjerne alene hvis du heller vil ha den. Hva vil et sånt abonnement koste? Nå vi ute med et tilbud der du kan få prøve avisa I en kort periode for 199 kroner, som veldig rabattert. Og så pleier jeg å si at det rundt 1000 kroner billigere enn Aftenposten, men det koster 3700 kroner for et helårsabonnement etter at prøveperioden ute. Men da får du full digital tilgang, da får du papiravis 6 dager I uka. Og så finnes det mange andre tilbud. Du kan abonnere bare på lørdagsavisa for eksempel, eller ja, det finnes noen rabatterte muligheter. Hvor mange journalister totalt står bak denne produksjonen? Ja, de lokale siden I Østfold så det 6 journalister bak. Men så har du jo da en redaksjon I Oslo med 50 mennesker I tillegg som har produsert mesteparten av denne avisen. Hvor stor vil avisen bli antall sider? Ja, et gjennomsnitt I løpet av uka vil vel ligge på rundt 50 sider, tenker jeg, hver dag. Og av det så kanskje 1-2 sider fra Halden hver dag, og sånn 8-10 sider fra Østfold totalt, av de 50. La oss ta en titt på det du deler ut I dag. Hva hovedoppslaget der som kan være interessant for Østfoldinger? I dag har vi da en avsløring fra Fredrikstad og Sarpsborg som vi alene på om en milliardsatsing på sykkelveier. Det skal brukes utrolig mye penger på dette I de to byene, det vi veldig fornøyde med. Så har vi et intervju med Jon Michelet som selvfølgelig bokaktuell igjen med en helt fantastisk serie som jo blitt det. Monumentet over krigsherrene som de egentlig aldri fikk fra staten, det har de fått fra Jon Michelet. Og så hvis man blar inn her så vil man se at her finner du stoff fra Fredrikstad, Sarpsborg, Halden. Her da en sak produsert for Halden-markedet som også går I Dagsavisen. Det var jo gledelig, jeg ser at ordførerne positiv til Dagsavisen Østfold, så det var jo fint. Og her ser man litt masse stoff. Og så vil det da være andre steder I avisen, så vil vi ha masse stoff fra en solid helgepakke som man forventer fra en tjukk helgeavis. Konkurransedyktig med om du liker å lese VG eller Dagblad. Og så kommer det inn på I andre vanlige seksjoner av kultur, så kommer det litt lokal kulturstoff I tillegg. Sant? Her det en fra Sarpsborg. Her har vi intervju med Jon Michelet, gjort av kontoret I Moss. Hvis man ser på Dagsavisen som helhet, hva kan man si om avisen? Hvilken
skikt av befolkningen leser den? Høyresiden, venstresiden, midten? Ja, altså, Dagsavisens historie er jo veldig spesiell, for den var jo den som startet, ja, jeg vet ikke hvor langt, skal vi gå helt tilbake til 1884, så startet det jo med en avis som var til for at de som hadde det verst i samfunnet skulle få det bedre. Han som startet avisa fikk ikke sine leserinnlegg på trykk i Aftenposten, de ville rett og slett ikke ta det inn, og da startet han en egen avis. Så det var jo det som ble det som folk kjente som A-pressen, men så blir jo Dagsavisen på et tidspunkt kastet ut derifra. Så vi har jo de siste 20 årene stått utenfor dette samarbeidet som for eksempel Halden Arbeiderblad en del av, og klart oss selv. Men det er klart at avisa har et sosialt engasjement for den gamle arbeiderklassen, men vi er partipolitisk uavhengige. Vi er nok mest opptatt av å se samfunnsspørsmål fra arbeidstakers ståsted og mindre fra arbeidsgivers ståsted. Hvem er som leser dere i hovedstaden? Ja, det gir jo egentlig et bilde på hvordan våre lesere er da, fordi at vi har ganske god dekning på østkanten. Vi har god dekning der det bor folk som ikke er de aller mest bemidlet, mens vi selger ganske få aviser på Frogner. Men samtidig så mener jeg at vi lager et avisprodukt som fanger bredere, og vi blir blant annet ganske godt lest i politisk miljø, også av høyre politikere. Så jeg tror ikke at vi har denne politiske slagsiden. Jeg tror at vi er et breddeprodukt som alle kan lese hvis de ønsker å lære litt mer. Hvor stort opplag har Dagsavisen? Dagsavisen inkludert disse regionale satsingene selger rundt 25 000 aviser om dagen. Er det andre fylker dere også satser på, sånn som dette her? Ja, vi har en utgave i Rogaland som vi selger rundt 5000 aviser på hver dag. Og det er jo det vi håper på med Østfolds nummer to, og så har vi en i Buskerud i tillegg som heter Fremtiden. I tillegg til at Dagsavisens hovedspredning er i Oslo og Akershus av hovedutgaven, som da har tilsvarende egne Oslo-sider som man får Østfold her. Du vil sikkert protestere når jeg sier, men papir, det er jo ut. Det er jo data og nett som er inn. Så her kommer du med avis. Ja, takk begge deler, tenker jeg. Fordi vi kommer jo til Halden fordi at vi har tatt over et økonomisk ansvar for at Halden 24 skal kunne fortsette. Og sats fortsatt. Rainer Prang har gjort en fabelaktig jobb, men på ett sted så må det begynne å genereres inn penger, og sånn at man kan fortsette den konkurrenten til Halden Arbeiderblad. Så vi kommer jo hit på grunn av det digitale. Men for å understøtte og for å få til dette her til å bli synlig hver dag, så må vi også ha papir. For jeg tror at ganske lenge så vil man trenge både papir og digital spredning for å kunne snakke til alle. Hallo. Han der borte er sjefsredaktøren i avisa. Du kan gå bort og si det rett til han hva du ikke er fornøyd med. Ja, jeg gjør det. Det er Kai, han har jobbet i Halden Arbeiderblad i mange år. Han sier rett ut hva. Jeg synes Dagsavisen, den er nå de siste årene, er blitt veldig bra. Synes du det? Ja, for vet du hvorfor? Fordi at det er faktisk ikke bare bilder, og så er det noe å lese, og så er det veldig mye bra kommentarer. Så bra. Så jeg abonnerer på... Du abonnerer på han? Ja, foreløpig har jeg tatt et prøveabonnement. Ja. Så nå skal vi se hvor mange lokalsider dere får ut, da. Det er det som vi teller. Ja. Det gjør det. Vi tør ikke gå på for mye heller. Nei, da, så det er jo en betydelig satsing at vi tør å komme hit med seks journalister i Østfold. Det er jo en helt ny tankegang da. For nå foregriper dere antagelig det som de har snakket om når jeg jobbet der da, altså i Østfoldavis. Ja. Det er jo det som, det er jo en, liksom en fortsettelse på dette. Men som jeg sier, mer lokalstoff i Østfold. Men det må vi jo prøve da. Vi skal prøve å få så mye som vi kan få til, og så må vi jo også stole på den avisen vi har i bånd. Ja da. Så det er liksom en kombinasjon som skal gå, men det vi tror da, det er at vi ser at folk skalerer. Det er ikke sånn at vi slutter å lese papiraviser, men vi leser færre papiraviser. Ja. Og det går et sånn skille. Man ser at en del lokalaviser begynner å slite fordi at man velger Dagens Næringsliv eller Aftenposten i stedet for lokalaviser. Og så tror vi at dette her kan slå seg inn som en kombinasjon, en hybrid, som kan overleve lenge. Nei, jeg er veldig begeistret. Før så kjøpte jeg jo den fast hver lørdag, liksom. Så det sier jeg, den er jeg veldig fornøyd med. Så det er godt å høre. I forhold til Dagbladet VG, som er TV på trøkk, altså. Ja. Det er jo helt uvesentlig det som står i Dagbladet VG, egentlig. Og av dem to så ville jeg ha valgt Dagbladet i stedet for VG. Ja.
Så lykke til fremover. Jeg gleder meg veldig. Ha det bra. Ha det godt. Er drømmen oppfylt nå vel? Ja, langt på veien kan vi jo si det. Jeg tror det konseptet her veldig bra. Jeg. Det veldig bra for folk i Halden å få litt mer nyheter fra forskjellige kanaler. Så vi pøser ut stoff via Dagsavisen Østfold, og så det jo 365 dager i året gratis nyheter å hente på Halden 24 på Facebook og på internett. For ja, et år eller halvannen siden så hadde vi en drøm om Halden 24. Hva skjedde? Ja, jeg ble, det faktisk ikke så lenge siden, Kjetil. Jeg kom borti dette her sånn for 9 måneder siden. Og så traff jeg en kar borti i Sarpsborg som heter Morten Øby, en veldig hyggelig, flink, kompetent journalist, som hadde et prosjekt som het Sarpsborg 24. Og så spurte han meg om jeg kunne tenke meg å være med på det. Da hadde jeg sluttet i NRK, der jeg var i 22 år, for å være med på alt annet, for å si det sånn. Og så ble det altså sånn at Morten og jeg teamet opp sammen, og så klinket vi til og satsa. Og det har vokst og vokst og vokst, og det her blir moro. Så når nettet var fullt, så tenkte du vi må få den på papir også. Hva skjedde da? Ja, da traff vi jo på disse fra Dagsavisen. Kompetente, flinke, med en svær, fin, solid organisasjon å jobbe sammen med. Og da var det rett og slett bare tanken at vi skulle få ut på alle mulige plattformer, sosiale medier, internett og i papir. Og nå er vi der. Spennende. Veldig spennende. Vi gleder oss. Hvordan tror du fremtiden blir? Jeg tror det blir bra, ja. Det kan jo kan ikke bli annet nå. Du er jo en liten stavbok, vet du, så da blir det kanskje bra. Ja, sier det, som, men som kjenner meg godt, sier at jeg veldig stav. Jeg skal ha det til. Ja, det må være sånn. Det må være sånn. Hva vil du prioritere i avisa? Vi er opptatt av å følge bredden i samfunnet, og det vil si at når vi lenker ut saker som andre også har laget på Facebook, så vil vi følge bredde, vise at det skjer mye i Halden, i bredde. Og så lager vi egne saker som er da på nettet og også til papirutgaven. Så samfunnet må vi dekke som helhet, og så er vi veldig opptatt av kulturstoff. Det er vi, og det viser seg da på de sakene vi lager at det liker folk veldig godt. Næringslivet selvfølgelig, det må vi få prioritert. Så vi må ha mer næringslivsstoff kort og godt. Dere har jo lenge på nettet invitert lesere til å skrive artikler, sende bilder. Vil dette fortsette? Ja, absolutt. Mer, jo mer vi kan få, jo bedre. Da er alle velkommen til det, og vi får jo inn stadig vekk nye bilder som vi bytter ut på Facebook-toppen vår fra flinke folk som har tatt bilder ut i byen her. Og så har vi fått en del veldig gode kommentatorer og skribenter til kommentarspaltene våre, og så er det en hel del andre som leverer stoff, og det er helt suverent at det er sånn. Hilde, du har skrevet en del artikler. Hva er det du liker å skrive om? Jeg er jo en kulturnyter, så jeg kan yte kulturstoff. Det ligger jo mitt hjerte nær. Jeg synes kultur er veldig, veldig viktig, og Halden er en by som har mye kultur i alle slags sjanger, enten vi danser eller ser på folk som synger og spiller og teater og alt hva det er. Så det er veldig viktig å få fram. Folk er opptatt av kultur og liker å bli underholdt og engasjerer seg på frivillig basis i kultur, med å støtte opp om barna sine og sånn. Så det synes jeg er veldig, veldig viktig, og vi er jo heldige som har så mye kultur i byen da. Mange steder å gå på og oppleve. Vi har festningen, vi har Brugerhuset Syd, og vi har siste reise. Det er rett og slett bare herlig å bo i Halden og ha så mye bra.